Hanno fissato un po'. Hey guys, think. So, was soll ich perfekt? Echt ja. Lol. Step armament. Nun aber drauf. Ich kann stand. Iron, nein, eventuell Leather. Ich kann stand nun. Okay. Åh, det har du på film også. Nei, selvfølgelig. Ok, hvor folk? Ja, der de. Ja, det er de. De er på den øya, skulle jeg til å si. Kom igjen da. Third party! Begge stikker. Sav. Åh, det er fast i kroppen! Sav. Nei, hva må den gjøre igjen? Det ser ut som at det er 1, 2, 3. Trap. Vi kom inn i samme til og med. Ja, det er poenget. 3, 2, 1, 2. Ah, kom. Vi må faktisk slutte sånn. Faktisk. Som actually. We have to. Ah, faktisk. Nå. Yeah. Så hvor er du? Det er ikke med deg. Det synes jeg var litt viktig. Hvorfor er du inne med mange folk? For noen har droppet skinnmail. Noen har droppet skinnmail. Deilig. Skinnmail. Her ute er den dyr. Nei, Niklas, Niklas, nei, nei, det er Dre Spirit. Jeg har ikke... Team, ah, ikke, han, løp. Du, Dre Spirit. Kan ikke slå han? Nei, det er 8 sekunder til vi kan. Åja. Og vi er, åja, nei, vi er inne med masse folk. Kom deg ut, Arke. Hjelp meg, mann her. Ok. Hvor er du? Kan du komme? Han! Hjelp meg med han her inne! Han biler! Følg etter meg! Han... Ok. Han er her inne. Kommer etter. Jeg blir skutt på. Feiging. Cobweb. Åja, du tror ikke du. Ah, jeg har ikke bare noe. Han går i bakken. Løp. Har du noen måte å teleportere deg på? Nei. I offender! Her lover det mye folk. Hæ? Hvor er du hen? Jeg blir targetet. Halle, det er en fyr her. Bak deg! Fy, bak meg også! Jeg blir jo dobblet på. Jeg tar den henne. Ho. Nei, jeg har den. Hvordan? Niklas. Åh, det er så teit. Ja, men det er ikke funnet. Jeg lever.